It's so sad. Det er sant, det. Veldig trist, det tror jeg. Ser dere det? Henger sånn veldig trist med greiene sine. Hva skal vi gjøre med det, ja? Nå vet jeg det. Nå, dette er greit. Agnes? Agnes, det kiler på ryggen min. Og det er noe som kommer opp fra sekken min. Hva er det? Men opp i sekken? Ser du hva det er? Hand! Nei, Agnes, jeg tror ikke det er hender. Uten det kanskje er føtter. Her er hendene. Baobab-tre ville så gjerne være sånn som palmen. For den pene palmen var slank og smekker der den svaiet i solgangsbrisen. I'm fat, and I'm ugly, and I'm grey, and I hate the way I look. Og røsket opp med rot. Snudde det trill rundt opp i lufta. Og satte på hodet. Bums! Yeah. Upside down with its roots in the air. Det finnes fire ulike arter av brødfrukt som vokser vilt i det sørøstlige Asia, fra Sør-Kina og ned til Sri Lanka. Men brødfrukt er dyr. Hei! Se her, skilpadde! Pen du er. Du er veldig pen. Er det du vil for nå? Du vil. Og nå skjønner jeg det. Har du lyst på brødfrukt? Aha, den er sulten. Vær så god. Har du lyst til å spise en brødfrukt? På latin så heter brødfrukt artocanthus, og det dyrkes brødfrukt overalt i tropene, så det er en veldig viktig næringskilde i... Se på den, altså. Det var masse vil du ha den. Nei, skal vi tre nå? Det begynner å bli godt som her. Det liker musikken. Agnes! Kom her og se! Oi! Det kom blomster på treet. We made the tree happy! Det her er bestedet, det er blomster på treet. Vi har fått til å blomstre igjen. Lukter det godt? But if you have been very good, then you get flowers. Ja, det er sant. Det er blomster inni treet også. Dere kan ta en tur inni treet nå til slutt og se på dem. Dere vil.